og her i Norrlandhuset kvöld, og det, og til tikkene som sitter her ute og hitcher etter strømmingene. And also a very warm welcome to those watching our online event from abroad. Velkommen til Einar talgildo førjar. Her som deg har vi boet etter vi spennende lanje. Enda får vi høve til at hatjerhalta, at senast løsner og store verskatland talgildo førjar, vi har latnar ur okkar håndton til alle føringar at jeg nýtslu. Jeg det Nikolai Balle, og jeg i verskatlandets stjåre i talgildo førjar, og jeg har vi i verskatlandet siden byrja. Og i det har vi finnet heieren av at leie etter hatjerhalte sammen med tikkum. Og i talgildo førjar har vi haft til oppgave å menna en felags paddel til å menna talgildo tjenester for alt det føreska samfunnet. En paddel eller et understøvekjerve som ber borgare og stånar og myndelager og vinna for avgående av. Vi har den senaste løsningen som vi vet i det, paddleren fullfudjaver, og vi kunne nå teka et risafed for førjar fram mot en nutrimans velfærdssamfunnet. Her orskan tja bei borgaren og tja vinne og myndelager kan flytas fra endertegande fyrsidningalene oppgaven til mennande og styrkjande oppgaver for samfunnet. Men en slukke paddler eller et understøvekjerve hever best vire om han vil brukte. Og her det at flere tikkene har en stor leiklod, tid som veida tjenester til borgare og vinne det, og tid som menna tjenester til borgare og vinne det. Skulle vi få fotla nytte av hessen talgilda paddle og understøvekjerve som vi det har presenteret for tikkene, så må tid eisne til å menna tjenester og bjøve tjenester ut til borgare og vinne. Og i dag kan jeg si at jeg ser æren for jeg stande her i dag og presenterer jeg så løsene for dere. Jeg æren vekna talgildo førjar verskattlanda okkara tøyme, jeg æren vekna alle tar veitare som har vært ment, og alle tar tjenesteveitare som har vært til å lagt tjenester og enda nødja paddel. Så det er løsene som vi viser fram i dag, jo en serie høvun stige, og han kan hårt eisne som vi får suttja av en altkjøva stige. Og i det det som sagt det seneste løsene der vi legger fram for tikkene det. Vi tøytslige snurrer seg om Samleikin og Vangin. Vi har også siste 5 årene i verskatlandet har vært til, ment en rød av løsene og sett der i versk, som først og fremst har levet sitt liv handan like paddelen, kan man si, og som har vært gagnens fire fyrtøker og fire stånar og startsfølelsene til Taimon. Vi Samleikin og Vangin flytter vi nå okkon fram til å være løsne til borgere eisne. Og derfor vi da suttja nær til det. Vi får suttja hvordan disse løsne virka, hva for muligheter til heva. Vi får eisne høyre røver fra landstorsmannen og futjarmalen Jørgen Niklasen, som eisne værer av talsynningamalen. Vi får høyre fra samstartsfellene, vi får høyre fra veidaren, og vi får eisne kvilløyene inn i middelen fra talsynningamalen, og får høyre et tonleike innslega midt i hatjerhalden. Alt begynner vi en fer. Av heste 2014 får vi 2 landstorsmenn ved noen embedsfolken av kanningafer til Estlands. Estland var langt ta, og eisen framvis i det, råkna som en av dem tjoen i heimen, som hei flott seg langst fram av talgildingarlei. Og jeg tror jeg sier at hessen turen han var grundalei under verskatland var til. Tarbar landstorsmennene som var vi ta, var taverande landstorsmennene i Vinnemalen, Johan Dahl, og taverande og nuverande landstorsmennene i Futjarmalen, Jørgen Niklasen. Og nå er paddelen at vi var Jørgen, at sier noen år om hese her verskatland og kaptutningen her over 4 forrige. Gjør så vel, Jørgen. Jeg går og hører. Det en heier at vi her i dag. En større heier. Hette vi en verskatland som ungen andre. Og i det legger vi dokken av 8 innan talgildning i Ødelheimnon. Vi har en just en løsning til
okkara tørv, eina løsn i heimsflotje, tror jeg sier, og hon gjørt i førjun. Nu trygt og samleikje nekka anna enn ta vær. Løsne vi fra sutje det fantastisk. Jeg minnes gos i samleikjen skulle prekvast da jeg var smadronker. Tog ta føri iver til telefonene, tog røri av, og så skulle man snurra, og ta sværa josta i hinn enda noen støyen. Og jeg sier, kan jeg slappe snakka vi om og hon sier, det Jørgen? Så sier jeg, ja. For mamma at spela bridge i kveld? Ja, fint til for dammedøyna. Så la oss bare identifisere vår ta, men i det trykten et sinte større. Men vi brøyta nu grunnleggjant. Hvordan vi samskifta vi allmänna stånar, myndelægar og flere privata fyrtøkker. Vi elta ikkje som fyri slåa, vi brøyta oppur nudjum. Men kanskje det mest utrolige at hendan verskatlanen grunta av eina fotla politiska semjo. Hastan åhørste førju. Alle flokkar har vært ikke fullt under vi her som fra byrjan, og det altså ikke så ofta altså. Altså her var det kjalt og Kristina Hafos samt, og enta Axel Johannesen og har spalt av samme li. Det tror jeg ikke han vil det annars. Det har vi gjort her. Eventyret kunne sikkert stekke her, men let jeg kunne leite atter til byrjan denne løtt. Og hest i 2014 var jeg som landstørsmøver og fortsammalen av fer i Estlandet. Gjalståen var vi, og Johan Dahl, tavarande landstørsmøver i Vinnemalen. Og ørendene var at vi ikke et undangongeland innan talkjelding. Estland hei ta, og gjør det enn vurst i verskje, at det dotter jeg genge undan innan slåbrådande talkjelding og samfunnslige menning. Hoksanen tja estlendingen at talkjelding gjør allmänna raksteren bøyligere og betre. Og da jeg hørte bøyligere, så var vi beina vei. Vi var tidsen egle vel motor i Estlandet, og de visste vi stofflega, okken og hvordan de hadde skipa seg som talkjeld samfunnet. Og enn i det Estland en altsjava firmynd, og middelen anna, ja, Kjolt Ban Ki-moon hever sagt, jeg siterer, «Alla stedene her i hitje suttje at tøknen gjør okkara heim betre. Estland gjør sutt uikast via deila sånne fram ur gode rønter vid restene av heimnon.» Så la jeg sier Ban Ki-moon. Og jeg og Johan Dahl Bayer var samtidig. Vi som var vi i Estlandet var ikke i om at her var møvelegger, og her som ikke kunne samfunnet mennast. Men hvordan skulle dette skipast? Og hvordan fikk vi politiske skipene vi? Det var arbeid kjøtt, ikke stå av Fudjalåne 2015, høyest komme hver ut av året, og vanlige bredla til at komme av noen nødjon, så lengt ut av året. Så det kravde politisk handle å få pening sette han av til å bygge verskatlandene. Hendan som settene gjørtes til talkjeld og førjer. Det begynte i småvån, men i 2016 var en verklassløv gjørt, og en verskatland som hei en fudjaratland av 150 millioner kroner. Hun var einmalt samtikt. Her landet skulle rinda til 90, kommunen er 25, og fyretøker 35. Underfarna landstore fornærma i kommunen er så ytla, at her vil du ikke være vi, jeg byrja vi, men her jo flere og flere som vi i det, så nå vi felaksomta til allmänna, til privata og kommuner. Det vil altså si at det ble en helt særlig verskatland. Altså her i Ødl, og Ødl her var samstarva, flere og flere kommuner kommer vi nå, men tørsna kommuner så vi alle tøyene. Vi doa kanskje ytla samstarva i førjun, men hetta viser okken Ødlun at det ber til. Målet var en løsning til alle føringar. Her Ødl var vi, og det hever etnast. Estlendinger var mett, at et samfella vi har gjerast talkjelt spærer så mykje som 2% av bruttokjavarustøkken. Spæringen tøy, til orska, og til pengar.
som vi spæra ta og i vid samskifta skjøtare og tryggare. Du skal få tjenester, men du skal forstyrres med. Og vi skulle ikke tøppe som opplysninger flere ferier, og være av ødlom møvelige skipene og paddelen for at avgreie okkara mest basale ørender. Atlar løgn i ørene som vi kvører sunne leie hava, kan her einfalt gjørast. Det er det torført å si et avvist tal, men samførder om at talgild og førjar og ena førjar her tar vi det lettere at være borgare og bøyligere at reka samfunnet. Videre er samt om at førjar skulle være et velferdssamfunnet. Her vid hjelpa taimon som ringast fyr. Skal det være råd å reka samfunnet, et velferdssamfunnet framtøyne, eisni under farsøtten, så må vi reka samfunnet så skinsamt som gjørligt. Videre avveges en talgildon velferdssamfunnet. Onkel du vera vid, som til dømes under korona, nødt til å bruke talgild og tøktene brottlige, og ta det vi blant av en urslitt. Men dronjen ivi om at talgilda løsner kunne latta til ødlån samfunnsbølgen, og vera vi til at veita skjøtar og trygga tjenester. Nå har vi så grunderleie til verilige at færa og gongt. Vi har av vår vust at vi i førjon doa at finna sérstakka løsner. Løsner som høska seg til ta føreska samfellet og eisne løsa okkar avbjørnga. Helst besta døme om hetta til man vera samtøyar skatta skipanen som var sett i versk 1. april 1944. Ikke tog, altså jeg heter skatt, men mer damer vel løsnenar. Jeg vet ikke at vi ta eite skatter. Skatter, det forbinder meg jo ikke fitt. En prestor spurte meg ena for at hvis tjonarfelagen skatteren, om så skattalatte var det samme som tjonarskillnaur. Det vet jeg så ikke. Men hese gode skatteren, han skal så krevjast inn, høyast man heter han, og onke ærasten jo i heimen gjør nekar til smarstare enn vid i førjun. Til henda tankagångten, som vi til å gjøre okkom til et av heimsens mest framkomne samfunn. Vi krevja av okkom sjálvun å finna løsner som gjør amon og løysa okkara trobeleikar. Ikke ter i Ørland. Negve brøyt, så jeg nå gjør forfors. Okkara skatteinnkreving gå, men føringar arbeida i ødlun heimen. Det ikke hissen i oppgava at halda skila hesson tja folkje og tja myndeleggen. Det var det eisne et mål fra byrjan, at talgild og førjar skulle du ikke bæra talgild av okkon i Nordatlandshavnen, men løsnen skulle rikka ta føringar flyte i middelen landamørsk. Og det gjør hun. Talgild og førjar hever alt tjåa godkjenning. Og et nå til mange lesande i Danmark for at merke store betringar. Talgild og førjar en føresk løsning. Føreska katevinnan hever blåma senast årene, og til glede med at dette gjørst av føreskom fyrtøkken. Og i tøtten alt sjåa samstarve, her ønske være slæka og imon til gøskom. Talgild og førjar mentar av føringon, rike av føringon, og til tan føreska veverleikan, og alt sjåa støy. Vi har en katevinno som megnar oppgaven. Det greit tekin om frambord. Vi vet noen byrja vid hesa verskatlan ratt. Kostnaderen kan tidsast øyligur, men just tog vi byrja av helt av berum. Vi har gjør en føreska talgjelda løsn, bær til at få land, kommuner og privata fyrtøkker av samstarva. Vi brukte rønter fra undanfarne løsnen, og brukte verande skrasettingar og skipaner ui førjun og løtte så fra landet saman. Og det eisne tog at vi kommet så vel av mål ui det. Ein framur teknisk løsn, men først og fremst ein menning av det føreska samfunnet. Gå av herrer, dæveren i det som jeg har nevnt,
Bæði særligur politiskt, tekniskt, og han eisne særligur fyrir allar føringar. Vi elta ikkje som fyrir slåa, og i det vi undangångeland. Vi byrja framtøyna og i det. Vi nødje løsten som vi får søtje i det, ungen ivium at ha løyve være einfaldare, til være tryggare, og til være lattare. Hette en samleik som vi ødel for å teka til oss. Så tog vil jeg bare enda vi åren i her filmen om Casablanca, ta der jinko ut og flåfære. I feel this is the beginning of a beautiful friendship. Takk for. Takk for Jørgen. Vi sjående øyelig glad for at Berit Hu, og Kristina, og Axel, og Ruth, og Kjolt Ban-Ki-moon stod under hesten i verskatland som vi i det for en gang til. At en tjattna og talgilding å kunne eimerkja folk trygt. Samleika stolter og talgilda heimen en veksande trobleidje, og til øyliga ekvislige avleiningar for disse folk som får sin samleika stolnan. Å kunne eimerkja folk trygt og rætt, og man viser jo vedkommende som man sier seg ved at han tilgjenger talgilda tjeneste, til alt avgjørende i talgilda heimen, og her kommer han talgilda samleikin inn i myndina. Samleikin, som vi har valgt å kalla det. Vi får nå at suttja hvordan samleikin virkar, hvordan han hva mødligar han bjør. Men åren til kan jeg vise deg nå at samleikin som Jørgen var inne hever alt sjå og godkjenning. Vi har valgt at trykten skal jo være av en høgum stige, og tog har vi valgt at løsninger skulle leve opp til hesten førende talgilda samleikin skal leve opp til alt sjå og krøv, og hesten førende ES-krøv for talgilda samleigar. Det gjør dere begge en samleika som ligger ser høy, trykta krøv, men det gjør dere eisne en samleika som kan være godkjent i ES-høp. Og det gjør stor perspektiv i visse. Det er mest i stort til at en borger i førjon kan få fætter i talgilden tjennesten og i øren ES-London i fremtøyene. Og det kan være firmons for nekva føringar, det kan være firmons for ungfolk som ikke at søker om opptøk av universiteten og i ES-London, og det kan være til gagnens for føringar som arbeider utenlands, som kanskje hava skattavirskifter i øren London, at de kunne få fætter i hesten tjennesten hvis noen fører talgilda samleika i øren London. Trykten ikke andre vi har sett det snur seg om samleikan. Og en av mest tøyende parter i disse tryktene at folk skrasser seg første fer. Det ekkert tøyende at vi viser at de sier seg være, at de skrasser seg og søker om å få en samleika. Tøy for vi her første omfærd å søke en film, her hvordan man skrasser seg ved å få seg samleika. Og så kommer Jon Svein Simonsen, som verskatlande leier i talgilda samleikan, å greie fra tryktene i talgilda samleikan. Nu får vi da vise til her hvordan du først samleikan av telefonene eller teltelen. Du kan spøylegge samleikan beinleis i appene. Først skal du teka appene nyer i App Store eller Google Play. Minst til at hava et samleikaprekk ved håndene, her som skal du teka mynte av settene. Byrjar vi at leta opp samleika-appene. Hever du omgang til nytt appena fyrr, trus så av grøna knøtten, bøylegg samleikan fyrir at byrja. Her du 6 stiene som du skal i jøknun fyrir at bøylegja samleikan. Trus av halt av fram. Fyrir at bruka samleikan skal du godkjenna brukara treidenar. Her du nekrar av treidenon, men du kan eisne trus av lunsjina og lesa allar treidenar. Sett så igjen floebein i kassan og trus av halt av fram. Skriva tunnar opplysningar, navn, p-tel, telefonnummer og teltepost. Trust sujane av halt av fram. Nu vil du begynne om å teka mynd av køyrekorset eller passe. Som døme brukar vi her et køyrekorst. Myndatålet tentrar av seg sjølvom.
Tag mynd av forsøyene av køyrekorsen og trykja der at mynden tydelig. Trykst og halt av fram ta du hever tidsi mynd. Vær mynden ikke gå, kan du teka hana av nudjon. Vend køyrekorsen og tag eisne mynd av baksøyene. Atter her skal du trykja der at mynden tydelig åren du helder fram. Nu skal du teka mynd av tøynon anlite. Brukar du briller måste du trykja der at eiene suttjast vel. Myndatåle tentrar av seg sjølvun. Teka en goa mynd og trykst og halt av fram. Nu skal du velja der et løgnetal. Hetta skal du bruka kvarja fer du ritar inn vid samleikan framiver. Løgnetalet skal være latt at minnast, men ringt at gita, så hugsa det vel om. For at trykja at løgnetalet som du atleie, skal du enderteka løgnetalet som du valgte i undanfarne mynd. Løgnetalet verir ikkje skrasett negrastjane, legg der til at du vel og gjeima. Her ein samandrotter av tøynon opplysningon. Trykja der at opplysningarna rattar, åren du senter på ileggingsna. Trykst av votta, fyrir at votta opplysningarna. Bøyleggingen etnaist. Brukaratjenastan vidger omsøkner irskadier, hukt verer ta et opplysningarna rattar og samleikaprekve samsværar vi opplysningarna. Du fast på fra okkon ta i omsøknen vidgjørd. Ta bare etter at virkja samleikan. Det gjørs du ved at skriva løgnetalet som du valgte der, ta du bøyle i samleikan. Nå samleiken klarer at bruka. God dag tid. Jeg heter Jonsvein Simonsen og verkatlanleier for samleikan og for tilkjent og førjer. Hetta vi da ser nå ikke minne enn fantastisk. Jeg ser stolter av tilkjenting i førjen i det. Til at det etnast å få hese framkomne taktene og høve krøvene om trygt inn i en app til ikke minne enn brakt. Og til det som vi er vittne til her i det. Og hette bare en pastor av Øtlund vi får høre om, og hette bare byrjan. Som det første får jeg si noen år om tryktene i samleikan. Det neste jeg vil greie fra hva for fram etter at Birte Olsen har sagt om samleikan som så her. Og at enda får jeg videre suttje hvordan Birte kan ride inn ved samleikappene. Først noen år om trygt. Samleiken tryggor og lykker alt kjøa krøv og standarder. Som Nikolai var inne i, har vi valgt løsne lykker alt kjøa krøv og har just finnet alt kjøa sertifiseringsna. Og hun så den første søgneslærer i førje. Jeg får ta seg om hva henter etter at Birte Olsen har sendt sin omsøkt, så som så til hun gjør det av telefonene for litt løs igjen. Vi så i filmen at det var bare kjøtt, latt, omarkaslest og samt som det strikt å få oss samleggene. Jeg kan gjøre det alle stedene, og jeg kan gjøre det alle tøyene. Jeg får meg samlegge appen av telefonene, og får under å skrase til bøylegging av samleggene. Jeg tar ikke mynd av kørekorten eller passen. Tar en kjølsmynd, velger kjølvalgt 6 fra løgnetall, som jeg kan minnast, men ringte gita ikke øren, og så sendte omsøkene sted. Alt samlet i en arbeidsgångt, einfalt og tilkjelt. Det som hendte videre, da Birte sendte omsøkene sted, at omsøkene for til vidtgjører. Og i tilkjelte førjen, og akkurat RA-kontoret. RA stendte for nekka som finnes som Registration Authority, eller skrasettinger myndelag. Her sitter vel utbyggende folk og takker i møte og vidtgjør omsøkene til Birte. Og til å godkjenne omsøkene ved å gjøre flere kanninger, så skulle trykje at det den rette Birte Olsen vi da vi gjør.
Kan det være folkegiveliten om virkskiften som blir til opplyst i omsøkene jo i leie. Kan det være om sammenleggerpreg vi i leie, som vi så i filmen om brukte byrda som kørekort, og kan det være om det ekta, om det giltot, og at det ikke ugynnt eller brått. Hesa kan ikke være gjort der vi selvvirkende slå opp i skipan til endamålet, her artificial intelligence blir brukt. Det neste som fører fram en manuell vidtjer. Hette en av part av hovedtryktene, og vi stør i omsøkt og svær fra kanningen fører fram en godkjenningerprosess. Vi bruker til vi kallar 4 EU-prinsippet av skrassikkerkontoren. Til å si at det skulle 2 personer til at vidtjere og godkjenne omsøkningene til byrd. Som det nok får en fætane av, det ser en kontrollpunkt som skulle lyse grønt, og en samleikin kan utflytjas til byrd. Hette nøyot, så vi skulle trykja at vi har den rette personen å gjøre. Ta omsøkningen som godkjent, for å på ut av telefonene til byrd, en såkallet notifikasjon, og for å vise samleggene tøpper byrd av selvvalgt og 6 fra kodene inn, henne har valgt seg Johanne, og hette for å trykja at det framvis byrda som hever reie av telefonen. Så nå byrda klar å bruke samleggene. Her ganske lykke verst å skøyde på at det områdende å løyve notifikasjonen av telefonen. Annars blir det ikke bøyende at nå klart. Samståndes for en bøylegger kvittan i posta av folkeadressene til Bird Olsen. Heter en trygt. Som det nok høyre, og mulig eisen få en kjensle av, teker vidtjerne av omsøkningen til Bird og en løt. Vi vil gjøre alt for at avgreier borgeren kjøtt, og samståndes verveida til høv og tryktene. Vi tar vikker avgreiseltøyer, om ahun til tikkum borgeren vil større, og ta vana vid at han vil. Okra brukare tjenesta å hitta av telefon 1841, og opplysningar fås eisne av heimasøyne Samleikin FO. Kanskje særlig fyrstande kan råknas vi nekka bøyetøy oppo i kanskje nekka dier. Tilber eisne møte opp av skrassikkerkontoren for å få samleikan. Oppmøting eisne nei om talan om et utlengspass. Og annars får alle personer i 15 år, og som har PTL, tar kan søke om samleikan. Jeg får nå å vise tikkun hvordan Birda Olsen rider inn. Som i dag ser, så har Birda nå finnet samleikan av telefonen til seg, og vi får å vise nå en lite video der Birda Olsen rider inn ved samleikappene. Og her kan man legge til merkes i filmen at omframt å skrive seg løgnetall, så ikke vi enn et sikterstig til at 2 mynter skulle sammenberast. Mynter skal våtte stabilt og 4 vujer. Og samme hatt som i omsøkene det sere lagt, kjøtt, einfalt og trygt å rita inn ved samleikappene. Her skulle det komme en stort video. Ja, det var Birda, ta rita inn.
Til senast fer jeg lagt året til nekra okkar veitaron og samstarffellar. Vi har vært heppen at vi har haft tax som en av første tjenesteveitarne takk Samleikin i Nýtslu. Begge vi borgarklokkanen og vinnerklokkanen. 4 sentrale veitar har vært vi i verskatlandet om Samleikin. Det er klintra for et hele, samtidig som har steg for menneskene av skipene, og elektron som stender for rakstron av ødel samleik omkvaren. Hese felene er som kunnot føresk. Her er træt, her Prime Key, leverer motoren som er part av de sentrale skipene, og Nexus Group som har vært software til telefonene. Hese bei felene er utlensk ved kontoret i Sverige. Vi har spurt hese om å si noen år til okkon i det, og her kommer en liten video, helsan fra Taimon, og så halte jeg at jeg får takke for meg, og så får jeg da suttje videoen. Takk er større firmaer i Samleikin som kommer nå. Vi har kjent å være tilgilt og brukt ære liklar, men nå sørger vi større målleggere i at likene blir utbredt til vannene alle føringer, så kjøtt som gjør litt. Så er at det er flere som får adgang til tilgilt padlandet tax, og det sørger vi som kjempestørre firmaer. At tax halter vi at en mishavnet menning av tilgiltingen er seriøst tydning av Mitchell. Det er ikke veldig godt nok at man hver sin leie røyner at gjøre tilgjelte løsner, og tog er det akkurat det rette som gong kvirer seg for inn i det. Det er ordentlig godt. Og jeg halte at vi da at innskja hver nøren, alle føringen, og lukker vi Samleikin, og så vennene du alle fra brukerne som kjøtt som gjør litt. Samleikin har haft stor antydning for oss. Vi har finnet en oppgave som er særlig avhåverd og avbjørende. Startfasen har arbeidet ved eldre og kreativitet ved løsene. Det har vært stort til å komme til arbeides. Flere av startfolkene har vært sett i starv i samband med verskatlandet. Vi har ment dere forelegger, særlig innenfor KT-trygt og moderne KT-arkitektur. Vi vant til Samleikin for stor antydning for føringer. Samleikin er et naturligt sti i tilgjeldingen av førjen, og herfra så har det eisen tydning at akkurat tilgjeldet er oppleves og tidligst føresk. At det från förgaberna rakstron att det Samleikin vi först att vi måste lite akkurat paddla upp på helt något støye. Vi där finns något tökn in i paddlen. Vi där finns något ampo och förlökar samsons vi fölkje som har gjort att vi har några mer björn konton nu och då. Till ampoene och det finns ju där finns en rakstrapaddel nu och har också gjort att vi kunna utvuka akkurat sortiment av tinkon som är kontaktvaga och förlökar støye elektron är lite markant i förhåll till rakstrapaddel innanför kanske säga innanför Linux öke. Här vet jag att det finns folk nere hem, föreningar som har bott nere arbetar för oss, som har lite akkurat vittnesstøy markant uppfra, som helt sikkert kan brukas till andra ting. PrimeKey has been involved with national identity projects for well over its beginning, and personally I've been involved with national ID projects for about 15 years. The national ID project in the Faroe Islands has definitely been one of the highlights of my career and of PrimeKey's. As you all might know, this project has a number of firsts in the world. It is it has employed one of the leading technologies, leading methods, the new EIDAS standards, EIDAS certified, and is definitely world-class implementation of how identity should be implemented in the world. I think this is something that we should all be proud of. We wish the authority all the best and all success in delivering this project. It's been a pleasure to be involved with this project, and I wish everyone all the best. Thank you. First, we in Nexus really want to congratulate both the people involved in this project and as well all your citizens for now having what we believe is one of the most modern national EID solutions in the world. I would also like to express my gratitude for the excellent collaboration we had so far. I believe things has always been very transparent, and
With that said, we really wish you a successful launch, and we in Nexus will, of course, continue to support you on this journey. Takk for Jon Svein. Jeg heter velja en løsning vi kunne vite som ødel som har vært vi til at mente seg løsning så denne vers kunne være stolt av. Det er ikke nivå om det. Vi runder lukker av, vi vil gjøre samleggene. Her kunne jeg også ha sagt noen år om navnet og bomerket, handan samleggene, til sendestående som er steg 4 av gjørst her. Og sendestående har sett noen år rundt om dette bomerket. De skriver at samleisen er bare eimerking og innrydan. Bomerket samleisen myntar til et eia og en lidsel. Samleisen merker til som kjenner et menneske eller et samfunn. Vi tar også i det om okkara egna personlige samleika, om førska tjoar samleika, ja sjølt fyrtøkker har sin egna samleika. Og nå har vi så finnet okkara egna talgilda samleika. Vi skifter nu fokus og får nu at oss om Verskatlandet. Verskatlandet talgild for bakkastøtje 4-5 år siden, i 2016, som vi der var inne i. Og jeg er nå at færre en affære om jøkken disse feriene, sammen med tikkene. Forteller seg om hvor man får i gang ved Verskatlandet. Hva var mål når man setter seg til man får i gang? Hva det så uslidende verre som vi da har nått? Og hva for å hente nå fremetter. Og i 2014, da de første tankene sprutte rundt om talgild og førjer. Da kunne man søtte at førjer var via etterbader innenfor sommerøyene for talgilding. ST gjør noen kanninger av støyen innenfor talgilding kring land i heimen. Her er førjer sånn ikke vi, men hvis man hikker etter de parametrene som er vi i disse kanning, så er det trutje høvesparametre. Det er ikke etter hvordan vel folk er fire, at ta imot sin talgild tjenestene. Det er ikke etter hvordan vel teleinfrastrukturen utbreider, hvordan internett er kring alt samfunnet. Og så er det etter hvor størst utbøy er av talgilden tjenestene. Her er bare første parametrene er ønsker om at vi følger ser vel fire. Men vi har halta sin det kommer til at veita talgilda tjenester til borgere og vinner. Nækker enkelte leikere har vært vid tjenestene, men som helt har det ikke vært så utbredt som man kunne huske seg. Her kan man si at menningen av løsningen i førjen har vært fragmenteret og ikke misavnet. Og det var så en avskående man heier ta, og man ville gjerne nå frem til et sted her som tingene var syndemere skibbeie og sentralisere. Det første man får i holdt vi, som Jørgen Eisen var inne i, det var gjerne en helderatland. Helderatland var gjort i 2015, og hun var hanta 25. juni i 2015, her og samme sted som i stand i det. Det var grunn til å et samstarv i middelen begge land, kommuner og vinner, og som du sutja har vært rettelig fitta folk involveret i. Og til stort sutja eisne at negative folk som er via myndene, er vi her etter det. Helderatland peker ut 4 høvesoler som man skulle arbeide ved. Hesten her talgilde paddleren av mennene talgilde tjenester av, eller understøvekjørve. Hesten 4 solene var det som vi kallar for grunndator. Vi ville hava at Verskatlandet skulle være vidt til at stole punkter at opplysningar om folk, opplysningar om virke, opplysningar om okner, så tinglysning om matrikkel, opplysningar om kors skulle være så lagt at kommelige som vi hører tilbyr. Dette er ekkelig virusmikler dator og talgilding som nekver leikere som mener tjenester har tørva. Så tog vi det en av okkar oppgaven at lytta grunndatorene av et hakre sti. Vi skulle minne en paddel, en skifte her dator kunne flyttast, standardisere og trygt, en motorvei her som hese datorene kunne ferast av, og det var helten. Og så hese bare sørste løsner som vi tås om i det. Samleikin som vi langt har vært inne i, og Vangin som vi kom inn i man lød. Tar man for gang til Helderatlandet, så setter man seg eisen noen mål.
Hette er malene man setter seg. For ikke å komme inn og alle seg her i malene her, det er hvordan bare nå. Så man har løtt til å for å vise hva for muligere Vangin gjør, så får vi at kunne sutja at Vangin og stora mån lever opp til hese krøv, ansvel og Samleikin gjør. Hese 5 årene har nekkfær fram, og i tallet til førjon. Vi har haft samstarv i en rød av førskon veitaron. Her har vært rettelig fitt av folk involveret i begge føringar, utlendingar. Verskatland har eisen haft rettelig store omtale, og har vært i begge milon, og det har vært aho at lade å vidt fortelle om disse verskatlandene. Tog hun har vært ambitiøs, og det har vært talgilding for et helt samfunn. Og disse feriene er nekk imest hent, bare for å takke ur rikvene, så jeg vet, eisen som Jørgen var inne i, at det her er tver imenske samganger som har vært inne i her. Så tar vi hverandre fortjemmaler her Kristine Hafos, her er leiklod her, og jeg gjør avtale vi Torsjøna kommune, jeg skriver samstagsavtale vi katalaner om talgjelding. Her gjør avtale vi sponsor, vi private aktører, om at vi er en parster av fortjengene av talgjelding for jer, og vi samstarver i Norrlandskon høpe, og så framveis. Samme hatt så gjør vi her nægge mynter, Samleikin, en workshop om hva for navnene skulle være. Vi så gjør nægge glede folk her, som har finnet til å Samleikin utfløse igjen. Og som helt, kan man si, størst og fjølbrøyt virksomhet som har vært det sørste årene. Men en slik verskatland er ikke utan folk som er vidt til å bytje det. Og det er nekk folk som jeg nevnte før, som har vært en parster av å bytje og sette det versk. Det er sjående kjølt tøyme, til førjer. Det har vært en frakt som er å slippe å være vi, å samstare vi folk som har vært så passionerade og dedikerade i at menna nægge løsne for et helt samfunn. Vi har eisen haft samstare vi veidare. Jonsvein nevnte Klintsvein Tele, som har vært okkara veidare av talgilda Samleikan. Elektron, som begge er veidare av Raksronon, men eisen veidare er at hennaster i talgilda førjar sammanhenge. Det er Formula og en finsk fyrtøyga som heter E-Systems, som er steg for å vende Vangin. Vi har haft æreveidare, sendestående, sanser, katehuset og eisen kjølstøver vinnerregande som har hjulpet oss vi Imson tennaston. Og så men ikke minst, Gjaldstovan, talgilda førjar, er en parster av Gjaldstov i organisasjonene. Og utan ter tjenester og ter funksjoner som frem og undan våre Gjaldstående har vært torført å komme i mål vi talgilda førjar. Så det har vi sjående vært ekkelig takksom for det. Så det store hele en stor fjöld av følelse. For det er som om det ikke skulle være nok, så er det jo eisende tjenesteveidere som har vært inne i det. Vi har haft ægstovene, som vi kan søtte seiten her i det, av Vangin, som har vært tjenester her. Almannaversen til samme, og Ilevesavne, omkvarvestående, og taks, Stottene, Torsjøna kommune, og elektron, som i hesenføren er tjenesteveidere til at de bruker Samleikin til en tjeneste kallet for munnrokning. Så alt i alt, en rød av folk som har vært involveret i verskatlandet. Så det er jo egentlig stått litt åkken å være parter av. Landslagsmæren var inne i at verskatlandet er fortsatt parstvist av pengen fra Pudjalåne, og parstvist fra kommunen, og parstvist fra allmennen, nei, fra feløen. Dette er feløyene og kommunene som her til er våre parster av talgilda førjar. Og vi våner at det kommer inn flere som kommer å bli en parster av verskatlandet. Verskatlandet var opprundelig mett å koste 1,5 millioner kroner. Men jeg tror at det hever at ikke etnast å kunne få alle disse fortjensene inn fra de eksterne aktørene, så har vi haft en karm av 120 millioner at arbeide vi utfra. Og hva er vi så kunne vært for disse 120 millioner? Vi har vært en Samleikin som omframt en innridan eisende hever en æra funksjon, nemlig at kunne skrive under. Vi tannløsene er eisentøk,
men den första tjänsten är hög innanför några få det som brukar själva underskrifta funktionerna. Vi har varit Vangin som till försökt om nýtslu löte. Vi har varit helterna. Och vi har varit häsar verskatlarna av grunddatapadlen. Och grunddatapadlen har vi samstarva och tötten samstarva vi omkvarstående som värar av flest av timon grunddatan vi har haft som part av våra verskatlar. Vi har skanna in matrikel och tinglösningar arkivet så att det kan vara tökt för allmänningen att slå upp i. Vi har ment och styrst om folkgivelite så det görs lättare och mer att komma lite till alla aktörerna bruka data ur folkgivelite. Och vi har åter som vi omkvarstående ment en nudjan förra kvartal förra kost.fo som är nudjar portaler som väder korsdata och nudja funktioner i mån till att hämta data om kost nye. Det som så vill inte finna vart orsaka av att vi vant av näga penninge var att få ment en viskeskruva och en tinglösningarskiba. Heldigvis nådde vi att få kravfest dessa båda skibaner så ta vi pengar vara till tax att menna så är det kött affärer gjort på vi hesson lösning. Men kvart hände nu. Verskatland var ju sett till att vara en 5-årig verskatland från 2016 till 2020. Så vad ska hända nu framåt? Och i 2021 har vi finnet näga penning av Pujalona och omfram tar penning som nu kommer från Time kommunen som har valt att bli en part av Talgil Förjon här sent här i 2020. Den penningen kunde vi bruka till att börja menna en viskeskruva som är störst som efterspyrja. Det är några aktörer som efterspyrja en nutja viskeskruva för i förra. Vi skulle själva välja nekflyer tjänster av Vangin till nekfolk som bergstånare och fyrtyger som har AHA i att berg utställa sin data och tjänster av Vangin. Och så håller vi det att det öliga tojande är vi får ment eller åra en nutja halda atlan. Den halda atlan vid åra i 2015 har vi liksom varit okkara rättning och värja köra efter imon till det som vi arbetar vid det och har varit öliga tojande i människan att man har sett sig några mål som är grundat i ödlens samfällan och hickar några år fram. Så okkara vån ska vara att vi i 2022 arbetar efter nutja halda atlan som är grundat i ödlens samfällan och som alla tojande parter har givits ut utkast till. För nu ända vi att visa en hälsa vi där finns från omkring samstarvsspelen vi där ju som landstyrsmedlemmar var inne i eisen samstarv vi i imisk underland. Estland har varit ett land vi där haft finns nekan öblåster från. Vi där eisen varit i Danmark och finns nekan öblåster. Och så har vi eisen varit i ES-hub och hukt efter här att Samleikin kan leva upp till det här lowerwatch. Så här får vi några hälsande från först eller jag minns alla räffelsna, men vi får hälsande från stjärnan i digitaliseringsstyrelsen. Vi får hälsande från kartestjärnan för stötterna i Estland och vi får hälsande från sendekvinnor i Bryssel. God dag till öll och hjärtligt lycka vi helgida Samleikin och Vangin. Detta är verkligen ett frambrott för förjar och föringar. Her i Bryssel talgilding eisenmiddelen høvsraffestingarna til ES-nevntene under slæåren av Europe Fit for the Digital Age. Og middelen til mange målene av økenen så at menna en felags europeisk talgildan samleikan. Til at talgilde førjar har vært så framsøkjen at cirka 4 at samleikken beina vedfekk en altsjå godkjenning og man har skipa samleikan etter ES-reglene. Det har vi lagt lunnar under for at å kunne virka 4 en ES-godkjenning av samleikan så er føringar vånande i framtiden kunne bruka samleikan i Europa. Och händan hot så för det blev månande lättare att få oss vid talgilt vidskifter av europeiska medlanden.
Vi ønsker deg ødlom best i etne vi i verksetandene og en øyelig gående der i det. Takk for det. Hello, my name is Siim. I'm the government CIO for Estonia, and I'm very happy to send this small video note to Faroe Islands and congratulate you on the great work you have been doing on building up digital infrastructure for digital government and digital services. In Estonia, we started going digital really for the reasons that was the way to pull off the challenge of being a fully fledged country. And I think being digital clearly has the biggest value in small places like Faroe Islands as well, where we have to do everything we can to deliver for the people, just like bigger countries or bigger places are doing. Now, of course, from Estonian point of view, we are especially happy that you have joined us in the use of X-Road, the great platform to have secure data exchange between whatever parts of government and even beyond. If there are things we can help out from Estonian side, just ask. And with that, tusind tak and good luck with your efforts. Kære alle sammen, jeg er meget glad for at kunne deltage i denne begivenhed, selvom det jo desværre kun kan blive med en videohilsen her fra København. Vores digitaliseringsrejse, som vi plejer at kalde det, startede nemlig for 20 år siden. Siden vi gik i gang, har vi skabt løsninger som NemID, Digital Post og Borger.dk, som de fleste borgere og virksomheder i dag bruger hver eneste dag. Vi har skabt digitale løsninger, som ikke ses mange andre steder i verden. Nu kommer Færøerne med en digital serviceplatform. Det bliver I glade for, det kan jeg garantere. Her er det selvfølgelig vigtigt, at vores e-ID kommer til at tale sammen, så vi sikrer en sammenhæng. Derfor ser jeg meget frem til, at Færøerne og Danmark sammen kan få nogle rammer på plads, sådan at vores borgere og virksomheder også kan få gavn af digitale tjenester på tværs af rigsfællesskabet. Derfor er det med stor glæde, jeg kan være med i dag og ønske Færøerne stort tillykke med den nye nationale digitale serviceplatform. Held og lykke med lanceringen, og tusind tak, fordi jeg måtte være med i dag. En felags talgilde samleik er viktig for okkar kunden og borgaren generelt, for å kunne avgreie sine vidskifter på en tryggan og einfaldan hot vi begge fyrtøkker og myndleikar. Og nu har man valgt å sette talgildning av dagskrona, og det vil jeg vite som penningastander øyla ferien med parsa og stola tog virksomheten. Vi håper at dette er første stig, og man får arbeide videre ved å talgilde enn flere ting ut i første samfunnet. Her et av dem kan være tingløsningen, som i dag ikke talgilt, og vi har kunnet talgilde at her prosessen så får man nesten kunne skape en bedre og greiere mannagångter og nesten opplevingen for kundene vil ta bedre. Ja, takk for det. Vi får nå at kvile øyene er løsende fra talgilding, og for nå at vi er velkommen til et håndlegget innslag, og av scenen får vi nå svink, tri og en halvdel man kan si, svei, så jeg halte jeg jeg lager bare reise oss og gjøre dem noen og klappa for dem. Gjør så vel. You like my style, you like my smile, well why don't you make me know it? You like my walk, you like my talk, well there's only one way to show it. If you want to shake my hand, like they do it in Harlem, stick your hand right out and shout, give me some skin, my friend, step right up and take your stand. You don't have to be timid, stick your hand right out and shout, give me some skin, my friend, smack it, whack it, let your hand rotate, show it, blow it, put it in your pocket till a future date. If you want to shake my hand, like they do it in Harlem, stick your hand right out and shout, give me some skin, my friend. If you like my style, we'll show it. If you like my smile, let me know it. If you like my walk, please tell me. If you like my talk, well skin me, Papa, skin me. If you want
shake my hand like they do it in Harlem, baby. Stick your hand right out and shout, give me some skin, my friend. Step right up and take your stand. You don't have to be timid, baby. Stick your hand right and shout, give me some skin, my friend. Smack it, whack it, my friend. Let your hand rotate, show it and blow it. Put it in your pocket till a future day. Step right up and shake my hand like they do it in Harlem today. How do they do it? Just stick your hand out and give out with a shout. Give me some skin, my friend. If you want to shake my hand like they do it in Harlem, stick your hand right out and shout. Give me some skin. Give me some skin. Give me some skin, my friend. Jeg heter hit. Vi er Sway, Katrina, Danja, Marianna. Og ja, vi gleder oss på Sindja-butikken. Vi takker et ladtrætt, og et lei øyter Boogie Woogie, Bugle Boy. Og heter alt, heter speileren og løt fra The Andrews Sisters. Og ja, vi håper at dette kan få at dere kan ligge leis enn og litt. Så ja, bare takk at dere litt. Ja. He was a famous trumpet man from my Chicago way. He had a boogie style that no one else could play. He was the top man at his craft. But then his number came up and he was gone with the draft. He's in the army now, a blowing reveille. He's the boogie woogie bugle boy of Company B. They made him blow a bugle for his Uncle Sam. It really brought him down because he couldn't jam. The captain seemed to understand, because the next day the cap went out and drafted a band. And now the company jumps when he plays reveille. He's the boogie woogie bugle boy of Company B. A toot, a toot, a toot the attitude. He blows it 8 to the bar. In boogie rhythm, you can't blow a note unless the bass and guitar is playing with them. He makes the company jump when he plays reveille. He's the boogie woogie bugle boy of Company B. He was a boogie woogie bugle boy of Company B. And when he plays boogie woogie bugle, he was busy as a bee. And when he plays, he makes the company jump way to the bar. He's a boogie woogie bugle boy of Company B. Toot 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 the yada, toot the yada, toot toot. He blows it 8 to the bar, and he can't blow a note if the bass and guitar isn't with them. And the company jumps when he plays reveille. He's the boogie woogie bugle boy of Company B. He puts the boys to sleep with boogie every night and wakes them up the same way in the early bright. They clap their hands and stamp their feet because they know how he plays. When someone gives him a beat, he really breaks it up when he plays reveille. He's the boogie woogie bugle boy of Company B. Ba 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 dum, ba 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 dum, ba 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 dum, ba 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 ba. And the company jumps when he plays reveille. He's the boogie woogie bugle boy of Company B. Ja, hatta var tonlagen. Sera svinkande tonar, man må säga. Og nå skiftar vi et evne til noe som vi talte eisene svinga vel. Det Vangin. Først kunne jeg huske meg ha sagt noen år om bomerke og Samleikin handa Vangin. Til at det sendes stovan som steg i 4 snidjevingsene, og tar jeg å skrive om året at Samleikin hunker tredjelest sammen ved Vangin. Du tog først omvei Samleikin innan Vangin. Medan Samleikin mynda et eie og en lidkjel, mynda bomerke Vangin en person og et liglaroll. Sambars mormålsårebøkene mestjer venge, suja anlide.
Og ta vidt finke sosiale midler fikk året nødja mesting. Ta venge eller vengamint for å avløse lanjåre profiler. Henda nødja mestingen eisen at synder og uttøkjelig. Vi imisken tjatøytningen, men atter her blåser vi et nytt liv, og så framover for erføringer at håse om en uttøkjelig venga. Og i heldaratlandet for talgjelige førjer var noen krøv til venga. Og jeg får lese opp som stender i heldaratlandet. Og i heldaratlandet stender at høvesevnen at mennene en felags portal for talgjelige tjenester. Her borgaren får adgang til grunnopplysninger om seg selv. Her han får en talgjeldan postkassa til trygt brevasamskifte. Her han får adgang til øyeblø. Og her han får en talgjeldan kalendere. Her mulig å suttje avtaler, fraster, vi først og fremst allmänna myndelager, men vi tog inn i eisne privata fyrtøk. Og Jan var inne i at verskatland talgjelige førjer som held, hei noe mal og noe mi. Landstyrsmæren var inne i det første, at et av målene var at opplysninger best skulle ledes einafor. Dette merker at man skal overrekva borgaren som minst. Hever borgaren einafor opplyst noen opplysninger om seg selv, det vil ikke sin adresse, matrikkelnummer av sin huset, eller sin bil, eller lukknande, så skulle jeg myndelager ikke spyrje om samme opplysning atter, men henta opplysningene ut til grunnskronne som finnes for seg imse opplysningene. Så det var et av malen. Et annet var at løsner skulle være, eller vi skulle veida talgjelding for ødel, at løsner rakte så breit som vi behøver tilbyr til ubyggvannar i Førjun. Og så skulle det sjående være vidt til at nå til man gjøre samfunnet og å skapa en effektivisering. Vi fører nå av en rundferd av Venganon, og til det her får vi Lili Dam Hansen, som verskatlandsleier av Venganon, at greia det kom fra, og for å hjelpe henne har vi finnet Oslo, som kommer til å styre teltene. Oslo okkara brukere opplevelse, så brukere vinsemes, kan man si, radjøve. Hun ser det for at løsner som vi menner så enkeltar og så skinsamme som vi hører tilbyr. Gjør så vel, Lili og Oslo. Takk for det. Takk for Nikolai. Ja, det meg en ære at her var vi i talgjelige førjen fra byrjan. Vi var vidt til da jeg heldig at man ble gjort, og så har vi værsket noen leier av heldene, og så gjerne av tennisportalen, som i dag har vi nå finnet det vekre navnet Vangin. Det er meg en sånn glede å slippe å vise til henne og føre en rundfør av hessen Vangin i dag. Her så gjør vi forsøgene av Vangin. Til nekvar opplysningar kommer fram av forsøgene og du en gang rider inn. Man kan søke til dømes tjenesteveiderne. Hette det skje tjenesteveiderne som var vi fra byrjan. Til Ekstovan, Almannaverket, Øyløvsaune, Stuttne, Tax, Torsna kommuna, Ungkvarstovan og Samleikin har reisende en rolle inn i Venganon. Vi kunne nesten søke sjølvgreislene, at det er tjenester som heter skje tjenesteveiderne utstidla, men her det bølka etter evne. Vi søker her, man kan søke om folkepensjon av Venganon, man kan søke om bytjeløyve, og her det nekvar imiske spennende sjølvgreisler og flere av vi. Nå da vi fra live så det 22 sjølvgreisler som vi vi. Den neste store som kommer av, det at du først kunne omskrasette at du er akfor av Venganon. Vi kan lese om Vengan her, og om hvordan du bruker den, hvordan du får samband med supportene, hvordan du teker Venga-appene nye og fjerne av din telefon. Og det samme, vi er glad for at Vangin er begge av førskon og enskon. Som sagt, så skal jeg takke at jeg kan ha en rundfør av Venganon, og jeg tog oppe for at spiller vi at jeg heter Sally Kragsten. Jeg en mamma som har nekv om å være, og nekv gjøtten i elten, og ofte det trobel kanskje ha overblikk i at det er avtaler og frester som bare til min og mine bøten. Kanskje ångte ringte av i skoa hver jeg kanskje skal få søke om imes ting. Og då har vi finnet meg Samleikin og kan bruke han til å rite inn vi.
det innan mina telton, och här töpper jag så med petal, tutcho, nej, omkylta 18, 06, 45, 06, det in vid app, så kommer en flott, come on, inte nu. 18, 06, 45, 06. Ja. Nu kommer en flott mynd och en förska mynter. Det kommer att sucha nekva flotta förska mynter och tar man ritar in. Och Samleikin kommer eisne på att telefonen är det kommer en frabån av telefonerna om att jag ska votta att mynten av telteskärmen är den samma som av telefonerna. Det vottar jag så. Och så töpper jag in mot p-tal. Och till det p-talet som jag valgte tar jag först tecknar mig till Samleikan och som ingen annan känner. Och här ständer jag inritan en etnagest. Och nu ritar jag in av Vangin. Jag såg att jag kom in av mina sujo. Här ständer jag mitt namn, Sally Kraksten. Vi såg min box. Här har vi självsagt haft glädje av i nekvar. Och nu har hon finns ju bara en ganska nymotans. Synd mer nymotans. In här såg jag kalendaren som är avtaler som kommer från hissen imiska tjänstevärdaren. En fredagskalender för alla avtalerna kommer av. Både till min och mina barn som är yngre än 18 år. Överst, här får vi frabåner. Det känner vi det från Facebook. Jag får en bo, hvis det är nytt telteposter kommer i min box, eller hvis det är nytt avtaler som kommer in i kalenderen, så sitter det här. Och det som också är virkelig deilig, det är att det kan komma en anmelding om en avtale som långt i kalenderen, och ganska stort och punkt tog att det är. Det är alltid ordentligt cool, och jag vånar att nekve tjänstevärdare för att välja hända hotten av samskifta med framöver. Men nu såg jag att det är en avtal här 19 november till att bilden kommer ska till Syn. Och det passar inte så väl, till Sviger han är förengat att ta, så jag får in att bröta tygna. Och det kan jag göra här, och nu vill jag tiken ivra av vidare syna till axtåna. Och ja, in av vidare syna till axtåna. Och här kan jag välja kvar jag vill föra vi bilden till Syn, och välja något data och välja något tog. Allt detta är data som är i nu snackar vi beinleis till axtåna, och jag kan själv välja mer tog det högt. Det gör jag så, och våttet och tar vi kalenderen kommer beinleis en dag för det vi till något togna. För jag vidare syna till axtåna. Så såg jag nekva information om mig här inne. Heter allt information som låg långt inne i skipanne till axtåna. Men nu har de som en tjänstevärdare finns en medel att kunna visa mer som borgare. Mer jöknoskickna. Och här kan jag nu söka mot körekost. Jag kan söka om era klipplistan. Jag kan söka om skilte väskatt. Jag kan få ett ivligt i min äkför. Både det som jag har i 8 och det som jag äger nu. Jag kan få helt ner och söka skrassettingar kjälle och på det äkfärre. Och eisne synscellaner, alla synscellaner och på den bilen som jag nu äger. Detta är allt möjligt vägna den arkitekturen som är styrken i Vangin. Att den datan hon ligger ute till axtåna, att hon ligger för alla tjänstevärdar ligger hon i tarra systemen. Ta så som borgare rider in vid min samleika, så vi är mest alltså känner det med, och så sänder det mot p-tal, det är välja vad det så i axtåna, så vi mot p-tal sendt på en trygga mata över till axtåna, och det returnerar bara data om mig själva. Och jag kan läsa det, och det samma vi hinner ansvararna. Så kött som är rider ut, så får han data en eisen vecka av Vangin. Vangin gömmer onka data in i här. Det är en 100% decentral löst. Men är som borgare får allt centralt in mot en padd ett sted. Men all data ligger decentralt. Som du såg här att det är bilar, nu får jag söka om parkeringslöjve. Det är byggvinner i Midtbyen i Havn. Så jag får in att Torsnöa kommun. Och här kan jag söka till tjänsterna till bjöa fram av Vangin, och här i mitten är parkeringslöjve.
Og det første som jeg gjør som borgere, det er at jeg samtidig eller jeg gjør løyve til at til hese omsøkene være data hentet ur folk i noen og ur ekstovene og brukter av hese omsøknene. Til røyla godt til mer å vite at Vangin teker ikke bare å deile data i middelen tjenesteveiterne. Han spyr alltid med som borgere om løyve at bruke til dataene til det som å gjøre. Det vil si at Vangin lever opp til personsdatalovene. Nu är kommer jag fra att skriva adressen och allt det in och nu så jag bara bilarna och data om bilen kommer automatiskt fram. Och här så gör vi så en sammandrag av alla som brukt av dessa omsökningarna. Jag kan läsa det jöknon och så vart jag och sände dessa omsökningarna in till Torsna kommun. Det kan få ut att ni vet att syna till kommunerna. Tack. Så gör vi det under bojer och färing. Här så gör vi till omsökningar som jag akkurat nu har sänt in. Jag så gör att de har mottagna. Vi ser för upp under bygging. Här så gör jag att jag finns mina omsökningar om byggelöve och hon är inte vidtjörd än. Jag kan fylja vi hver omsökningar är då. Da jeg sendte, da jeg søkte om akkurat her, så fer den omsøkningen beinleis inn i systemene til hessen tjeneste og veiteren. Men jeg som borgere får eisen et antak av de omsøkningene. Jeg får en kvittan, og hun vil sendt ned i min boks, og i en faltare som heter kvittane fra Vangin, og til eisen en mappen som ligger her av min sjujo. Her kan jeg alltid søke alt det tingene som jeg har søkt om av Vangin ligger her. Nu vill jag visa det på något som är alltid att flesta föringar är öliga AHR och få vi näck prata om runt om nattraborre och till atterband. Vi är öliga happen att atterbandsgrejen är vi och i Vangin och nu tar vi för live. Det här är något som är helt säkert näck har stor AHR kan ni söka mot atterträ och det kan så föra lengt attor, som hun fører til 1100 eller 1000. Og jeg kan så leite i mine beinar linje atretter. Hvis jeg søker akkurat av atterbandsstrenon som ikke er rett, eller som her mangler informasjon, så vil jeg mulighetene velge den personen her og føre inn og rette. Det vil si, jeg kan komme vidt til viten som jeg vet, og så vil jeg sendt først som fra Vangin og ivi til tjåsjala sauna. Her teg så vittgjera da, og antall vil det godkjent, eller vil det avvist. Godkjenna da, så vil det atterbandsgreien eisen dagført ved tog opplysning som jeg kom vi. Det er eisen mulig å søke i atterbandsgreiene her. Her går og leite muligheter. Hvis vi får utdatning av forsøyene, eller ut av mine søyene, så er Samleikin her eisne. Eit som vi taler øyelig at tøtninga mykje i en telkildar tog til i kjøkkenskiktene. Og Samleikin han har valgt at utstilla informasjonen om Samleikan her, og her er eisne en geralist eller en loggur, her som jeg som borger kan alltid sutja hver jeg har brukt min Samleika hver og nær han er bruktur. Så det sørste som jeg vil nevna, det er, jeg vet ikke om det har lagt mest til han tar lukla fitta mannen her i hjørnen, at det er samband vi atkommer. En tøtninga mykje parster av arbeidet til talkilde førjon har vært atkomman til Vangin og Samleikan skal være for alle borgere, eisne de som har avbjørnger vi har brukt talkilde løsner. Og da har vi finnet dette lukla fitta anbøye. Her ber til at du kan velge å søke bakgrunden av bakgrunnsliten bakgrunden av imiskon liten. Og det er en møvleitje. En annen møvleitje er at du kan få alle lunsjer framheva her. Du kan få en visere som er større en sånn linje. Her er flere møvleikere, som tekst, font, ordblind og sånt. Men det beste av en sånn er at man eisene kan få teksten som er av Vangin og lysne den opp av førskånd. Det er veldig klart som dere helt få det her. Som vi nevnte i begynnelsen, så er Vangin eisene en app som du kan ta ned, og han er ved øyla glad for det, og stolt av. Og så kan man også, ok, hvis jeg har appen av min telefon,
vänkan av min telefon och jag missar telefonen väck eller någon annan teker brukar min telefon kvast så har det ätgång till alla mina dator. Det är inte för jag rita in av vänkan av mobilen eller appen så ska du stadigt bruka Samleikin och så ska du stadigt logga in i Samleikin. Så länge som du är sån enaste som känner att petala så släpper ongen till dina dator av vänkan. Vi är alla stolta av gången lösningen och det är gott att ha goda lösningar och goda systemer. Men det talar ju till förrjun har att eisen alltid lagt dent att det är viktigt att ha borgaren som mittpunkt och i ödlan arbete som vi gör. Och vi vånar att Vangin kan vara vidla virka att livet av ödlan borgaren blir lättare och tryggare bei borgare föringar i förrjun och föringar utomlands. Detta var så rundfärden av Vangin. Vi kommer eisen att höra en hälsan från Kattveitarnon som ser donalier som har varit vidla mententa Vangin. Det är både Formula och E-systems. Och vi kommer eisen att höra från två tjänsteveitarnon som är vid. Det är Almannaverket och Torsna kommuna. Tack för det. Jag har alltid att vi talar till förrjun har vi finns ju misshandla neiva vitande förlagar. Samma vi tror att talgilda finns neiva fortjungösna. Så har vi trycka att allmänna kan lite uppgifter som neiva annars inte hade lite här i förrjun. Jag har alltid faktiskt att det är flera firmor i Vangin. Så att det gör borgarna firmonen han är öster att vända sig 8 månader till om att SP tjänar sig från det allmänna eller till kommunala. Och det är såna tjänster som är en paddel det gör det att det är att komma det borgaren här som han är. Det är lätt om man läser det som det tjänar sig rätt. Så jag bygger en paddel som långt existerar. Det gör det att ni köttar komma från husgåtet till ett urslut utan det gör det hälsar och ilövnar. Förra är lite samfälla och då må vi bygga lösningar till förska samfället. Fortfarande orskan och under amarska. Och då må vi bygga lösningar som är smittligare och passar till akkuratör. Då vi vänkan att få lösningar som är europeismittligare och brukarvinnaliga. A formula är ett öjliga fein för man vill vi verkskatlan i alment vänkan. Det är en spännande uppgave och det är väldigt brett för det. Det ser ju sin skolt att man bygger en skipan och en paddel som alla företag kommer att bruka. Det är något som är öjliga spännande. Vi hjärtligt lucka till talgilda förjar och alla föringar vid vänkan och Samleikin. Vangin han gör det ju görligt att kunna färra in och bröta alla mannagångnar vi har eller bättre mannagångnar för på dammadan som vi här vi tar man avgräslan vi har vi borgare och vinner och här vi är kunde vi hacka om på tjänststöje och minka om avgrässeltöjna och här vi har ölen och tjänster som lite av Vangin och då kommer fler träd och här som plattform han ger det är möjligt att huxa nekvasen tjänsten av nutjon. Tror jag att nu kunde vi ha vet jag ska man säga era matar att få vi skifta avgrätt på. Och den som är viktigt just ner till det att borgaren och vinnaren kan följa sig att det är närja dock till att det kommer alltid avgräs när vi skiftar och att det har möjlighet för att söka kvar henne och i avgräslen det är det som vi har lagt största dent att det är att borgaren har ett sted att avgräsa när vi skiftar och inte han ska locka in flera ställen och det kan vara imest kan förtjäna sig lite kvar och här vi att det ska vara så lätt till borgaren som gör det och det är det som är liklig grund för att vi där har tracka och samstarv vid helst till förra. Vangin it's not a good product. It's the best ever product I was working. It's for me for 20 years in IT. I will definitely say this is the most amazing and most demanding service I ever built in my life. It was hectic because you feel the demand of the product which coming to be served to whole nation. It means that every Faroe Islanders will use the services and it will have more than 10 different associated organizations there like Axtovan and others, and you really wanted to make sure that all of them work together perfectly in a united way. Just imagine, you live there and you have your child gets sick
and you have appointment to Axton in Torshavn, what you will do? Will you send a letter to them that you want to change appointment, or what you will do? You go, you open your app, you open your map up, you see that you have appointment for tomorrow, and voila, it changed. You have a new time for next week. Is it changing the life of this person? Yes. For our islanders, congratulations with the best ever portal which to digitalize your country. I'm happy of you. Almenverket har en stor fyrskjøting. Her vi årlige avgreier, eller sender ut 15.000 avgjør til borgere som har søkt om imiske allmenne veitingar. Det har stor tydning for oss å kunne forbedre alle de arbeidsmangene som vi har. Her så vi Vangin som et store muligheter for å kunne bedre målsutgjørende. Vi Vangin er jo da utrolig spent til at ta være tekniske mulighet til å kunne fra til borgerne søk kunne gjøre en halv 5 minutter til at han hever finner en avgjør på sine omsøk. Og eisene at fremtiden kanskje eisene for at de einfaldeste malene kunne bli enda mer automatiseret således at akkurat startfolka tilfanget som så dyrebart, at vi kunne bruke det mer til mer borgerevent virksomhet enn at sitte og at han fyrir telton og svære omsøkene. Ja, jeg halte det velskyldigt at folk begeistret for disse løsninger. Jeg halte sannelig eisene det fantastiske produkter som vi har mentet det, og som bare i begynnelsen til, som sagt, det her jo, det har vært en tjej, tjeneste veidere, jeg skal helst komme som nekker som hører tilbyr av den her tjenesteportalen, Vangin tjåk. Neste evne vi får ta oss er nekket som Lilly var inne her til sørst, som vi har valgt å kalle talgilding for ødel. Det så løsende vi da for en år siden valgt å gjøre en kanning, for jeg kanna hvordan støvene vi mot til talgilding for ødel. Og man kan si at nye støvene i det store hele at føringer som helt klare til å ta imot talgilding løsningen. Det holder seg doa vel, og det gjør bruk av bare nettbank, at de kjøper innreglelige, de fleste har en Facebook-konto, og de fleste halter at talgilding løsninger det tryggeste, vet at det skjøtes tjenestene, og at førerske tjenester like tryggere som utlenske. Men det framvegis en bølger som ikke hever det like lagt ved talgilding. Kanninger utenlands viser at det kanskje 20% eller flere som har avbjøringer ved talgilding løsninger. Det folk som har salarlige, kognitive eller fysiske avbjøringer. Og de må vi se om de eisende røyne at være av. Og det så vi i løsningen til Lilly, at vi har gjort. Vi har samstarvet begge vi mekt. Her har vi haft funnet vidt hei. Vi har haft rettelig tatt samstarv vi sjåndebelen. Her har vi haft folk som har vært sjånveig og blind, som har vært inne i hukt og rønt akkurat løsninger av. Og kom vi gå og rave om hvordan løsninger kunne stod under at de eisene kunne bruke løsninger. Og dette begge galdene for Vangin og for Samleikin. Og vi har vi finnet Tore Kjelte, som ombår en stor bølg av disse her folkene. Jøkkene søgene de megenfellene som mekt ombår. Og hun kommer å si synder om til avbjørninger og til møleger som talgilding gjør. Gjør så vel, Tora. Talgildo førjar. Endamålet å sette i verk talgilt understøvekjørve for førjar, såleis at det blir lettere å samskifte vid datum, begge for borgere og myndeløyger. Da jeg i begynnelsen hørte lettere å samskifte, så får jeg det ivast. Jeg har spyrja lettere for kvann. Så leser jeg videre. Og i stutton hever talgildingen visser at borgere og fyretøkker kunne samskifte trygt, og talgilt vi allmänna gøyran og at fyresettingerlige tjenester til de allmänna skulle være tøkker av netunnen. Og jeg også sier, tryggar fyrir kvønn. 4-20%
pluss føringar det en avbjøring å bruke IT vid tekster og folk som ber okkursle av bretje møte avmarskingar at helgilda gjerandstenen. Heter mett tal ut fra utlenskon tølun. Dagsens samfunnet skal tog trykja talgild inklusjon og etkomme for i ødel. Tog stand her i det. Forskvinna i mekt, og det et megenfella vi 24 limafella. 24, og vi kunne være fløyre. Og det sier ikke så lydelig om vereløygan som vi stand i. Jeg minnes da en dag for 3 måneder siden at jeg nok deg å være vi og gjøre stortfilmer om arbeidet til talgild om førjen. Jeg iveist helt anfalt og ikke så hette for å drikke. Og i det så kjenner jeg det ørvise. Samstundet som jeg sa at avbjøringar vi har fått alle føringar at åkne seg talgild av likelen, så visste jeg sjåvande vel at tøkning kan hjelpe folk til å bære brek ved å gjøre livet lettere og at styrke begge forløygar og samband. Så hvor ikke øysene finner en føreska talgilda løsning. For jeg røkka heselmalen var nøyot at skipa såleis fyrir at imiske borgare finner møveløyga å røyna skipanene. Malet var og enn at føringar skulle være så sjålbjergner av netunnen som gjør litt, og at det møvelig å få talgilda samløyga og gjør en trykka talgilda underskrift. Til samme vi talgilda samløyga noen ber til at vøyta vujare menning av talgildon tjenaston. Myndeløygar og ånder skulle kunne samskifta trygt. Heromframt skal datotrygt være i hasade, og grundar datonar skulle standardiserast og gøskomennast, så det var lettere at kommeligere til ødlån og hava tørvadom. Talgilda førjar hava lagt seg hettar og gjema. De hava vust ahua og jeg røkka og noen fjelltott av en bølge og følge som vi kjenner okkara. De er blind, sjønvøyk, lese og skrivevøyk, de hava kognitive avbjøringar og likamlige avbjøringar. Takk for det. Løsnen var først løtt eller sjøt, og de sier løsnen, så hugser jeg vid framhaldande færre at oppleva tilleggingar og omkra brøydingar. Folk færre kanskje sier fra omkron som ønsker jeg hugser om. Det vil så være. Det øynfalda godt. Det øynfalda gode løsner som ødel kunne bruka. Algildsni et hotek som kommer ur byggelistene og merker av bygningar, vører, tjenester og omkvarve estetisk og brukelig til ødlom. Hesen hugsnar hotter høskar under samfunnet og vil vise inklusjon og jaunratt. Grønn Nutje og i SS-åttmalen sier om etkomme at folk i bæra brek skulle kunne leve selvstøvet og fullveis i ødlom livsens virkskiften. Tog skal førja landstøyre, flere tikkere i her i det, seta i versk høskande tiltøk, og jeg som føren at sikkert folk i bæra brek, og en svel som ånder at det slipper fram med oppløsning og samskifte, kunningardøkte, samskiftestøkning og skipanen, og øren hentløygon og tjenaston, som tøkar og vera våttar allmenningsnån. Hetta skal bøyna 4 foringon, mellom anna i oppløsning, samskifte og øren tjenaston, og i råkna tøknelig om tjenaston og nei tjenaston. Og så tiltager det vil strømt vi tegmalstultje. For mong og i brebreg hever nudja tøknen, etla velfører tøknen, giver nudjar og velkomnar møveløygar. Mekt og limafellen i heva siden 2015 samskift vi talgild og førjar. Først vi lydsender av Eurekve, og så vi, så vaks alide, kan jeg sige. Da jeg skriver ut til limafellene, for jeg vite hva jeg hukser om etter det som hadde rønt likelen, så fikk jeg en dag en hesa vimerskingsna.
Jeg har vært testpersoner vekkene okkar øke, så jeg har jo flere før om vi å avprøve lichelen, så først som det har ment han. Og jeg kan bare si for meg at det en frakt at oppleve hvordan at kommeligen de har klara at gjøre lichelen. Det så ofta så løyes at vi ikke kunne være vi atlan veien, eller kunne klare at avgreie personlig vidskifte uten å blande omkring annan oppoi. Men i hesen før noen, ta meg knei stiene sjølver, og jeg kjente meg sjølbergnan. Så, tommel opp for innsatsen av Klintraja Fargetele og Talgild og Farjon som har ment lichelen. Sitat endar. Nå fer togjen at vise hvordan jeg arbeider ved vujere, og ja, jeg vånrøyk. Takk for det, at mekt kunne være vi i det, gåa etne framhaldande ved menneskene, og til lukke vi som nødja kapitlene, og til føreske søvne nå talgilda, understøv vi kjerver ved klart at jeg nusle tja øtlån føringen. Omsøyer få føringer sin egna talgilda samløyga, og vi har noen adgang til nødja tjenesteportalen, og vi savner allskjens tjenester av øynosted. Og selvsagt talgilda samløygen fyrir ødl, okkon ødl. Takk for. Ja, takk for Tora. Det er ikke om at selv om vi har kommet vel alleis, vi er veldig løsner som røkker breit, så får det være, som Tora sier, at avhaldende arbeid er menna løsner, så det er være enn bedre enn det er i det. Det største røveren i det, det er Leif Abrahamsen, han stjåret av Gjalstående og samståndseisende styresbøkkerformer for talgilde førjer. Han drikkvar rønter vi talgilding av Gjalstående, og han kommer at hola jeg sender om det rønter han hever, hva for nytt talgilda kan man færborsjord talgilding, og hvordan man kan talgilda i fremtiden. Gjør så vel, Leif. Hallo? Hører du med? Takk for Nikolai, og takk for at du nått dette malet som vi sier der. Takk for fortsammalereie, at jeg fikk at høve at bli så ryker, ikke av bankkontoene, men at vi i en så store prosjekter som har vært bukket munnkjønene, det er et frakt. Det er ikke om at verskallene koster, og det er øyelig avverst at jeg har så øyelig ofte at det er en øyelig dyr verskallene. Dyr og muntlig kvært. Samlet koster 30 millioner. 30 millioner, og samarbeidet i andre land, så er det en brøkparsjer på et annet land har brukt på en slik samløyga. Andre land har brukt 100 millioner på en slik samløyga. Og derfor er det at dette er state of the art. Så dette er ikke nekke penger til å samarbeide i andre land. Er det så samarbeide vi av verskattelen for Jon, det er som infrakjæres verskattelen det dorst, eller det bøylet, det vet ikke, men vi kan gå samarbeide vi av verskattelen, det er vi som infrakjære, om vi tar det så, om vi sitter fremme i teltet, eller sitter bøyen i bilen, til jeg skulle kjøre der frem, så koster det et eller annet. Bøyet koster et eller annet. Og det koster øyne at vi skulle kunne færes trygt, det koster et eller annet. Vi får en famjønstunnel som setter fortsatt neste år. Og her stender i oppskotten at han koster 130 til 150 millioner. Og her skulle 200 biler køre gjøkken om deg. Samløyden koster 30 millioner. Og hvis vi taker og perspektiverer det imot til hvordan nemlig det vi har brukt, så vil samløyden brukt 30.000 ferner om deg. Så det står måneder, så samarbeider vi andre infra kjærvsverskatlander i fargen, så halte jeg at han ligger absolutt av rødt søgene. Vangin kostar 30 millioner. 30 millioner det nekke penger, eller det er nekke penger, ja.
Men hva gjør Vangin av nytto til samfunnet? Her gjør så atre etter og rakne syndropata. Vangin, hvordan jeg skaper han av hvordan jeg tog spærer vid få en tjeneste av Vangin. Vi kunne bare umiddelbart til vi skulle rinja og brøyde søyn. Vi rinja nian, og så får vi kanskje fæter, og så sier jeg at du er 8 til kørekort, 2 til søyn, 3 til okkur anna, og så skriver man 4. Jeg vet ikke hvordan jeg kan det er sånn her. Så sier man 3, og sier at du er nummer 20 køyene, og så sier man nei, det er mye smør, og legger åtten ja. Og det ringer som kan hende til det at platene var klippet på et eller annet tidspunkt. Det at kunne bare brøyde av netten, det er en fantastisk spæring, samfunnslig spæring til borgeren. Det tykker 8 minutter for inn. Så det kan man, jeg ser angstens at man husker om så tjener som man legger av nettet, det er ganske 20 minutter som folk fær og samfunnsnytt på Sjursson. Landsverket har råknet opp på hva minutter og bøyde koster. Landsverket sier at minutter og bøyde koster 5 kroner. Borger DK har etter førskoleforholden har 500 000 avgrøsler vet til 500 000 ferier av folk lager på Borger DK. Altså hvis vi tenker førskoleforhold. Og også vet om at man spør 20 minutter hver ferie, og til 500 000 kan man se tjenester som var vært der, og det koster 5 kroner hver ferie, så sier vi at her øyelig samfunnsnytte og å legge tjenester ut av en sånn portal som Vangin. Det er overtøl, og tog alltid at det kan ikke være første samfunnet og en øyelig større nytt. Jeg har selv vært 3 år kjøtt i sin gamen av Gjalstående, og en meldre av brøydingen, og jeg må si at jeg vil si at det er nesten hver den eneste år har vært brøydinger av Katøysene. Hele funksjoner er brøyter, nylagter, og det er øyland større som stekker til det. Jeg vet ikke hva man kan samarbeide, men sier vi at det som kan samarbeides, hvordan folk arbeider tog som kan samarbeides, så trykker vi at av tog som kan samarbeides, så er en tringer av falskene, eller en tringer av større enn etter. Og det er færre hvordan 5-20 større nøkter i jobben. Så det er en øyelig større effektivisering. Og det ser vi sånn baksøyrøysene. Baksøyene er jo at vi flytter flere folk ut at maskiner som tar seg sammen, tar seg skjøter sammen. Vi får langt inn i budsjen av maskinen og skape integrasjoner. Og alt det som hender, det er out of mind. Vi misser kjenslen av det som hender. Og det sitter helt avbjørninger til at det som Niklas sier, at det er trygt, at det er så utrolig større feiler hentet, og at ting er nesten opprettelig til feiler hentet. Og da har vi bruk for helt øren tilgang til at hvordan vi vet av disse kjipene som nå ser til verden, og alt det som vi skulle gjøre nå er å binde tingene enda mer sammen. Her er det 2 nye støver som jeg vil komme til, og det er at vi har bruk for det som vi kaller tilkjørt hvit, artificial intelligence, og vi har bruk for det flere ubående folk. Tilkjørt hvit er vi i gang til at innføre Gjalstående av 2 måten. Vi arbeider til at innføre tilkjørt hvit, at ikke etter alle noen landsnettet, hente underlige ting, hente teltene, begynne å ta seg hele teltene som seg selv ikke noe trobladje, men ta seg til 3 teltene og føre ut av internettet, og begynne å downloade her, og det hender så klokken 24 i aften. Her er dere gale, og så lette skipene etter. Skipene er intelligente. Det er iverkingene. Vi er også begynt å innføre tilkjørsvit og utgjørsvinn tjåkken. Gjalstående rinter ut 12 milliarder om året, 1 million transaksjoner, og untallige ting som hender her at
imska kombinationer, små uppader här, stor uppader här, kombinationer av pension och lön och så vidare. Att detta tillkörda vite brinner att hitta efter detta nu rätta som händer, tror jag att människa kan ju inte fäta mer än det lars till, ettla 5 kolonner, men tillkörsvit kan fäta kanske 1 miljon kolonner samstånd. Så det är nöjligt att vi införa sluka lösningar och östna, gustet det runt kontrollösten. Hin kan man säga, hin avbjörn som jag nämnde, till vitan. Det kräver helt era kompetenser att omsätta så stora integrationer som vi kommer att göra. Det som händer nu till är att möjligheten för lagtänkande frukten tar växer exponentiellt. Det är inte av en öjlig stor männing av lösningen. Och lösningen tar kommer att spela öjliga komplex samman och vi tar bruk för en helt ära vitan i framtiden. Ikke helt ära vitan, men vi tar bruk för nutjare vitan och flera folk som klarar att handföra till. Kate har gjort i 2018 en kanning av hvordan ser ut vi kate falske i Färjön. Och det viser at Färjör hava og vi tar nek færre prosent av kate falske av arbeidsstyrkene enn til framkommende landene hava. Det viser vi kan ikke som det var katefella gjort det at 2,8% av arbeidsstyrkene i Färjön og katefolk. Medan de landene som i fremstore, Sverige, Finland, Estland og Danmark, og Island forresten, det hadde nesten 6% av arbeidsstyrkene. Det var gjort kanning nå i januarmann i år, og her var disse landene hadde flott seg enda langere, og jeg visste om føres katevinn, eller om arbeidsstyrkene vi tar om disse ranek brott tjokken, kanskje en synder. Og det var veldig en avbjørn, da vi skulle lytte alt dette her langt fram av det. Katevinneren har sagt at vi må ha trykket karmer, og vi begynner å sette folk fra 8 landsfra. Og det var så en pastor av, som Nikolai nevnte som fase 2, at vi får løse en av mer lengsiktige atlan, hvordan vi nå fremover. Jeg vil enda vi noen ivskipa og tinken om at talkjelta. Vi har 50.000 folk i Färjön som reka ett av mest framkomna samfunn i världen. Ett välfärdssamfunn, ett skandinavisk myndle. Här vi har nästan alla de som som står stora land. 50.000 folk. Föringar donalig, inte minst för katevinna. Helt utroligt donalig. Det som vi har gjort nu, det som främja en hjärttransplantation och det landssjukhusen, det som framtid till samlagan. Så när jag till så Nikolaj, hvordan folk har du involvera och vad samspelet är vi såna kvar aktörer. Men vi har väl att digitalisera Färjör. Vi har några grundskolor som ta förska fysiskt och ta förska samhällsbyggnad. Nekva succéer, men det blir nevnt tax, vi kan nevna boskapslig balanse, vi kan nevna ägståvna, vi kan nevna allmannaverket, ikke minst, øynskipan, omsette alt allmannaverket. Vi har veldig gode løsninger i Färjön, og ikke ivo om at her løsninger vi til at vi kan reka et av de mest effektive samfunnene i verden. Kan jeg ikke mer si det, life go stekka nå, bare njøt hendt av dagen, at nu det har tid sett at det versk og i versk. Njøt dagen der, men jeg sier, skal man vise noen gamen her, så det over en morgen. Tog at skal man ha vi, så må man alle tvinne flytta seg. Lever man dagen i jar, så man forsøgner. Takk for tid. Til lukk og tid som alle har vist ned. Det vært en fantastisk ferie. Takk for det. Tusen takk for det, Leif. Ser du har vært der hovedlengar. Så nå løten kommet at vi færre at
lade upp för att föringar kunde ta sig några lösningar i bruk. Och jag atlar att göra detta vi att öppna mer telefonerna. Och det kunde tid eisen godt gjøre. Så det hun. Og jeg atler meg at få mer samleggene nyere av min telefon som det første stiget. Som det første stiget som jeg skulle gjøre. Jeg har finnet meg telefonen opp. Jeg finner meg App Store. Nå har vi en iPhone. Her har man en Android. Så det Google Play. Åpne mer App Store. Og jeg får lete. Jeg får lete etter samleggene. Jeg skriver Samleikin her. Og jeg finner den her overast. Og han her. Og så det bare å hente ned telefonene. Det heter gjørst. Bare ikke mer, og ikke tikkene. Så er klart at jeg hjem at skrasette seg og at søke om en talgilda samleggere. Tikkere egna talgilda samleggere. Til finner det tikkene et samleggere preg fram. Et pass eller et kørekort. Og så tid gongt vi å bruke løsninger i talgilda førjon. Etter det har gjort dette kunne det eisen finne at etter vengene som eisen ligger av som løsninger. Så til det, vi har som fører lette, kan man si, at ikke åkne øden til lukke, vi har løsninger, og vi våner at det er til gagnens for alle førjer. Dette i første omfærd til løsninger som man kan bruke samleggene til. Det Tjatax, vinnerklokkan og borgerklokkan. Det Vangin som vi så i Johanne, vi ødelen para, vi tar med tennansveiderne. Og til elektron vi mynrokning, men dette bare brygjene. Fra neste år er vi bankene vi, og så er flere og flere tennansveidere som kommer til treatis ned. Så vi har sånn alltid for å si takk for det. Til tid som sitter her det, har vi et mulighet for å føre ut i kantinen. Vi har et lite arbeid her, og også drekkende. Og vi kunne prate oss til sammen det som er ferdig fremme her det. Så tusen takk for det, og hjertelig lykke alle sammen.